Tenk deg at du ikke lenger kan leve trygt i ditt eget land. FN-konvensjonen om flyktninger er en avtale som skal gi deg beskyttelse dersom du må flykte på grunn av krig eller forfølgelse. Men du må først få status som flyktning. Det kan du få på to måter. 1. Du kan oppsøke FN, for eksempel i et naboland, og søke FN om flyktningstatus. Hvis FN mener du har behov for beskyttelse og ikke er trygg der du er nå, kan du bli valgt ut som kvoteflyktning. Du må nå vente til FN finner plass til deg i et land som er villig til å ta imot deg. 2. Du kan reise direkte til et land som har underskrevet flyktningkonvensjonen og søke om asyl der. Men vanlige reiseruter blir ofte kontrollert av de du flykter fra eller til. Da er ofte menneskesmuglere eneste utvei. Som asylsøker må du ofte vente lenge før du vet om du får bli eller ikke. Om du får bli kommer an på hvordan myndighetene tolker FNs flyktningkonvensjon, og om du klarer å overbevise myndighetene om at du trenger beskyttelse. Hvis du får avslag, må du reise tilbake til landet du kom fra. Hvis du får ja, kan du endelig begynne et nytt liv.